Jeg heter Nils Mattis Hetta, som regel forkortet til Nils Hetta. Jeg sa meg i Nils Matt. Mitt yrkesaktive liv begynte egentlig i førstegangstjenesten. Der jeg hadde en 5 måneder på skolebenken først. Og senere overflyttet til en liten avdeling, ALFN, Allied Land Forces of Norway. Vi var bare 100 mann som avdeling bestod av. Der ble jeg første gang interessert i svakstrømsgreiene. Og etter militærtjenesten så søkte jeg jobb hos Philips i Norge, som søkte etter folk til TV-produksjon, TV-avdelingen si. Jeg ble innkalt til jobbintervju, og under intervjuet så sa de at de anbefaler meg, at de tilbyr en stilling til meg, men ikke på TV-avdelingen, men på, det het AS Radioindustri den gang. Og jeg begynte der på våren 1968. Det vi gjorde der, vi bygde store forsterkeranlegg til hoteller, ishaller, skoler. Med veldig store høyttalere, blant annet til Bergen ishall. Kom inn på avdelingen da, så det ut som en byggeplass. Med 2x4 og de høyttalere hadde vel en 2,5 ganger 2,5 meter i, og rimelig dyp også. For å teste de høyttalere så måtte vi bruke kvelder til, ikke lov til å teste ut de her på dagtid. Da AS Radioindustri skiftet navn til Philips fabrikker, så flyttet vi samtidig til moderbygget på Sandstuveien 70 på Ryen. Da hadde Max Manus og Philips laget til et konsept på kommunikasjonsgreier. Intercom i sånn forvokst utgave. Ble hetende M100. Min første oppgave i den sammenhengen var opplæring av de nyansatte, noen 100, stort sett damer. Det skulle ha opplæring i lodding, både med loddebolt og loddebad. Og så ble produksjonen satt i gang som etter samlebåndsprinsippet. Jeg ble sittende i sluttkontrollen, som etter at produktet var ferdig, skulle ha sluttkontroll på de. Etter noen år så begynte jeg på sosialkontoret i Kautokeino. Og da hadde Kautokeino kommune satt i gang innføring av data i kommunen. Det var nedsatt et utvalg som skulle forberede en sak til politikere. På tidlig 80-tallet så ble da innkjøpt en liten datamaskin, en Unix-maskin, med 8 terminaler. Tidligere på 70-tallet så hadde kommunen allerede kjøpt en maskin til kommunekassa med 5 terminaler. Nå skulle de 2 maskinene kunne snakke sammen. Og det ble også et krav om samisk i tekstbehandling. Jeg var ikke med på de tingene på 80-tallet. Jeg begynte på det nye. Jeg ble medlem i det nye EDB-utvalget som skulle utrede en utvidet bruk av data i kommunen. Og det var sent på 80-tallet. 1989 ble innkjøpet gjort
Man valgte da Kommunedata Nord-Norge som leverandør, og IBM-maskin. Og da var det blitt et krav om at samisk skulle være en selvfølgelig del i både tekstbehandling og saksbehandling også. Maskintypen som ble valgt var en IBM stormaskin, det heter AS400. En videreutvikling eller en ny variant av IBM System 36, som var en suksessmaskin i den store verden. Vi fikk maskinen levert tidlig på 89 og skulle gjennomføre kurser i både tekstbehandling og de andre programmene som var der. Det nye utleiebygget var akkurat ferdig ved siden av Esso, og der skulle vi ha kursene. Da IBM ble valgt som leverandør, maskinleverandør, så tror jeg at en fraflyttet Kautokeino-mann som var leder på IBM i Bergen, Johannes Keskitalo, hadde sikkert innflytelse, for da fikk vi samisk på stormaskin hos IBM. På det første kurset skulle vi ha tekstbehandling, og var samlet på det nye utleiebygget. Det ble jo en kortvarig seanse. Da vi satte i gang tekstbehandlinga og skulle ta opp et dokument på skjermen, så tok det nesten en time før dokumentet kom opp. Så det var egentlig bare å pakke ned alt igjen, og få leverandøren til å hente utstyret og levere noe nytt og større. Og det ble gjort ganske fort også. Vi fikk den forsyningen vi først hadde fått, het B10, og det nye vi fikk var B20. Sikkert en del dyrere, men kommunen slapp i hvert fall å betale mellomlegg. Jeg begynte da som en del av et team som skulle drifte kommunens dataanlegg. Vi hadde jo alle full stilling i våre ordinære jobber. Men det ble jo etter hvert mer og mer data. Og i og med utvidet databruk i kommunen, den ble jo bare utvidet mer og mer. Og i 1990 så søkte kommunen la ut en stilling som EDB-konsulent. Jeg søkte på stillingen, og jeg fikk den. Og begynte der i 1992. Resten av min jobbkarriere i Kautokeino kommune var da på EDB-avdelingen. En avdeling som egentlig bare var meg til å begynne med. Senere ble vi jo flere. Innføring av data var jo selvfølgelig ikke problemfritt. Det kom utfordringer hele tiden til å begynne med. Samisk var jo den som vi sleit mest med i de tidligere åra. Helt til Microsoft Windows XP Service Pack 2 kom, som hadde samisk i operativsystemet. Men også det med saksbehandlingssystemet vi hadde valgt. Vårt opplegg ble jo at vi hadde noen superbrukere som fikk en grundigere opplæring, og som igjen hadde som oppgave å lære sine medansatte. I hver avdeling, både på sosial, på skolen, sentraladministrasjon, teknisk. Alle hadde sine spesielle programmer, som igjen hadde superbrukere. Vi begynte med 5 datamaskiner i kommunen. Og da jeg sluttet, så hadde vi flere 100. Vi begynte med den første datamaskinen som hadde en 40 megabyte harddisk.
Da jeg sluttet så hadde vi vel 10-talls servere og flere SAN, altså lagringsenheter med masse terabyte. Utviklingen fra jeg begynte og til jeg gikk av med pensjon, det var jo enorm. Etter hvert ble jo også telefoni en del av dataavdelings. Selv om jeg fortsatt het EDB-konsulent, så var det jo egentlig IT i sin helhet som var vårt ansvar. Så lenge jeg jobbet der, så hadde vi enda fasttelefon i kommunen. Men den skulle jo integreres med mobiltelefon. Vi prøvde med utvikling av et system der sømløst gikk over fra fasttelefon, og når de gikk ut av døra, så var de over på mobilnettet. Det der ble vel egentlig aldri noen suksess. Og i dag tror jeg det ikke finnes fasttelefon igjen i kommunen. Etter hvert som dataanlegget vokste, så ble det også behov for flere ansatte. Og vi var, på det meste så var vi 4 på dataavdelingen. Da skolene fikk innført data, så ble det jo en eksplosjon av antall arbeidsstasjoner. Lærere og elever, og skolen ansatte en egen EDB-ansvarlig for elevnett. For en kortere periode i hvert fall. På 90-tallet så hadde kommunen 9 forskjellige bygg hvor vi hadde kontor. Teknisk var på Ebenezer. Skolekontoret var på Fjellstua. Og så hadde vi idrettshallen som der hadde kulturetaten sine kontorer. Og alt det her skulle jo sy sammen i et nettverk. Kautokeino kommune kjøpte og ble eier av fiberkommunikasjon. Det ble lagt inn fiberlinjer til de forskjellige bygga. Vi hadde etablert et serverrom, datarom, på rådhuset i kjelleren. En av 2 fengselsceller som var der. Litt senere så fikk vi laget dør mellom de 2 fengselscellene, så begge fengselscellene var en del av datarommet til Kautokeino kommune. Like før jeg slutta, så ble hele serverparken og lagring av alt det der flyttet til firmaet i Alta som skulle drifte videre. Og da ble det som ble igjen på serverrommet etter det var jo nettverket, switcher og sånt. Men det ble etter min tid.